Det går bra her. Ja, det var bare en liten sånn test. Ja. Nei, jeg er kjempeglad for at så mange har kommet hit til Hasle for å høre om barnehusene, Statens barnehus. Det som dere ikke ser, dere som er her, at det også er mange som sitter på kontoret, som sitter hjemme, som sitter med kollegaer og ser på oss. Det er enda flere enn det vi ser her. Vi er faktisk nesten 200. Så det er kjempebra. Det viser at det er engasjement der ute. Jeg heter Ane Lindholt, og jeg jobber her i Redd Barna som rådgiver. Jeg startet her før sommeren i fjor, og skulle jobbe med vold og overgrep. Og da var det en av de første tingene jeg skjedde. Hva som har skjedd? Er det noe nytt på en måte som har skjedd på feltet? Ja, det har vært en evaluering av Statens barnehus. Jeg kom for noen måneder siden. Jeg tenkte, ah, da kommer det noe på det snart. Men så har tiden gått, og vi har ikke hørt så mye enda. Så vi har jobbet på og prøvd å følge med hva som skjer, og påvirke det vi tenker at myndigheten jobber med. Men nå er det straks klart for opptrappingsplan, og det er på tide å snakke om Statens barnehus igjen. Jeg er veldig glad for at vi har fått med så mange i dag som skal komme her på scenen. Vi får høre fra ekspertene selv, vi får høre fra dere som evaluerte Statens barnehus i 2021. Vi får høre fra barnehusene selv. Vi får høre fra Justisdepartementet ved Geir Indrefjord, og det er vi også kjempeglad for. Og vi har også invitert de andre departementene som på en måte eier barnehusene. De kunne ikke komme, men jeg vil bare ha sagt at vi har også invitert dem, og vi kommer til å invitere dem flere ganger, for dette her skal vi snakke mer om senere. Men vi vil også introdusere Tale Skybakk. Hun er, jobber i Redd Barna sammen med meg, og hun skal innlede her først. Vær så god, Tale. Takk, Anne, og hjertelig velkommen til Redd Barna og Redd Barnas barnerettighetsfrokost om Statens barnehus. Veldig koselig og veldig gøy å se alle dere her i Redd Barna-huset. Og Redd Barna, vi er en barnerettighetsorganisasjon, og vi jobber for barns rettigheter. Og særlig så jobber vi for barns rett til beskyttelse og retten til en trygg oppvekst uten vold og overgrep. For alle barn har nemlig rett til beskyttelse mot vold og seksuelle overgrep, og dette er et vern som blant annet er forankret i FNs barnekonvensjon, som står veldig sterkt i norsk lovgivning fordi vi har inkorporert barnekonvensjonen i norsk lov. Men likevel så opplever alt for mange barn og unge dessverre vold og seksuelle overgrep. Ifølge tallene fra de nyeste nasjonale omfangsundersøkelsene, så har 1 av 20 barn opplevd seksuelle overgrep fra en voksen. Og 1 av 5 opplever seksuelle krenkelser fra jevnaldrende. Ungvoldundersøkelsen 2023, som kom nå i sommer, viser en stor økning i rapportert omfang av seksuell vold mot unge. Så mange som 1 av 4 ungdommer oppgir at de har vært utsatt for minst ett tilfelle av seksuell vold i løpet av oppveksten. Flere fra jevnaldrende. Men mange barn er ikke klar over at det de utsettes for er overgrep. Eller de føler en sterk skam over det de opplever, eller de tror selv at de har vært med på å medvirke de overgrepene som skjer. Vold og seksuelle overgrep mot barn skjer både oftere og nærmere enn det vi tror. Og det skjer ofte i nære relasjoner og begått av noen som barna har tillit til. Omsorg og oppmerksomhet fra overgriper kan gjøre det svært vanskelig for barnet å forstå at det er et overgrep som de utsettes for. Og det kan skje på alle arenaer der barn er. Det skjer hjemme, det skjer på skolen, det skjer på fritidsarenaen, det skjer på nettet og på besøk hos venner og familie. Og mange barn forteller ikke om overgrep og får ikke hjelp. Det tema som vi har i dag i forhold til Statens barnehus, så er det de barna som møter på barnehusene, de er en del av en sak om vold og overgrep som er anmeldt til politiet. Statens barnehus, de kom til Norge etter et forslag i Stortinget fra Inga Marte Torkelsen og Mai Hansen for snart 20 år siden. Og Inga Marte Torkelsen er til stede også her i dag, så det var veldig hyggelig å se deg. Og det var da inspirert av Barnas hus på Island. Og Redd Barna var også en viktig pådriver i dette arbeidet for da snart 20 år siden.
Bakgrunnen for dette, det var en bekymring, en langvarig bekymring, for at barn som utsettes for vold og seksuelle overgrep, at de måtte forholde seg til et veldig uoversiktlig tjenestelandskap, som var belastende for både barna og de pårørende, som allerede var en veldig vanskelig situasjon. Det var behov for bedre samhandling mellom tjenestene for å sikre en mer koordinert og helhetlig og likeverdig tilbud til barn og unge som opplever å bli utsatt for vold eller seksuelle overgrep. Dette ble da altså starten på det vi i dag kjenner som Statens barnehus. Intensjonen med opprettelsen av Statens barnehus var at barn skal motta da et helhetlig, barnevennlig og kompetent tilbud for å sikre at barn, og særlig sårbare, som avhøres, ikke blir kasteballer i systemet. Barn har klare rettigheter til å bli hørt og til hvordan dette skal gjennomføres. Og ekspertene skulle komme til barnet i barnevennlige omgivelser, i stedet for at barnet måtte dra fra faginstans til faginstans. Og de forskjellige stedene for å gjennomføre avhør, for å få hjelp og oppfølging. Selve kongstanken med barnehusene var denne tverrfagligheten som det er lagt til rette for, og er ment til å sikre en helhetlig oppfølging av barna. For at barnet skal slippe å bli sendt fra instans til instans for å bli avhørt eller få den oppfølgingen de har rett på, så skal de møte alle relevante fagpersoner under samme tak, i barnevennlige omgivelser. Både politi, medisinsk personell, barnevern og andre fagpersoner for samtaleterapi skal gjøre arbeidet sitt på barnehusene. Etter mange års erfaring med barnehusmodellen, så har det nå fått virket i mange år. Det forskerne fant ut ved sin siste evaluering av barnehusene, er at balansen i dette helhetstilbudet blir utfordret i flere av barnehusene. Når ressursene blir knappe, og at det er straffesporet og politiarbeidet som blir prioritert, mens oppfølgingen av behandlingen kan bli nedprioritert. Det er snart 20 år siden vi jobbet med å få på plass Statens barnehus i Norge. Og jeg jobbet selv i Redd Barna og var med på å skrive både rapporter og notater og drev politisk påvirkning for å påvirke for at opprettelsen av Statens barnehus skulle bli en realitet i Norge. Og siden det så har Redd Barna også vært en viktig pådriver for å påvirke at de barnehusene som eksisterer har de ressursene de trenger og har den kapasiteten de trenger. Det første barnehuset som sto på plass i 2007 i Bergen, og like etter så kom det et barnehus på Hamar. Men siden den gang så har vi stadig fått flere barnehus, og nå i dag så har vi 11 barnehus i Norge. Og i løpet av året så er det lovet at det også skal komme et barnehus i Nord-Norge. Det viktigste i barnehusene, det er ikke systemet, men det er barna som kommer dit. Og det å bli møtt på en god måte uten å forholde seg til mer enn det som er nødvendig, samtidig som man får den hjelpen og den støtten som er viktig. Og det er hele tiden barnets beste og barnets opplevelse og ivaretakelse av det enkelte barnet som betyr noe. Barnehusene har som sagt blitt evaluert flere ganger. Og den siste evalueringen av Statens barnehus var klar for halvannet år siden. Evalueringen viste da at barnehusene er et viktig, høykompetent og godt innarbeidet tilbud til barn i politianmeldte saker om vold og seksuelle overgrep. Men samtidig så er det behov for en rekke tiltak for å lykkes med å sikre dette helhetlige og barnevennlige tilbudet som er intensjonen. Og likevel, selv om denne evalueringen var klar for halvannet år siden, som Ane innledet med også, så har det vært ganske stille fra politisk hold om styrkingen og oppfølgingen av disse anbefalingene om barnehusene. Evalueringsrapporten skal bli presentert nå etterpå, hvor forskerne selv skal få lov til å fortelle om innholdet i funnene og anbefalingene. Men et hovedfunn i evalueringen viser en tendens til at barn og unge ikke får den oppfølgingen de har behov for når avhøret er ferdig. Og det er flere grunner til dette, men problemet blir da at straffesporet kan bli for dominerende. Og da kan barn ende med å ikke få det de har behov for og det de har rett for på. Og dessuten så blir tilbudet ulikt fra sted til sted og er avhengig av hvor i landet man bor.
Da funnene fra evalueringen ble lagt frem i januar 2022, så forventet vi i Redd Barna at myndighetene ganske raskt ville ta for seg denne rapporten og denne viktige kunnskapen, og trekke ut perspektiver for å styrke barnehusene og ordningen for å ivareta barna best mulig. Men som sagt så har det vært ganske så stille. Og da Riksrevisjonen sommeren 2022 slo fast at det er alvorlige svakheter ved myndighetenes innsats mot vold i nære relasjoner mer generelt, og at det er en risiko for at voldsutsatte barn ikke får den hjelpen de trenger, så tenkte vi at dette vil få fart på feltet. Men vi hørte lite om vold og overgrep fra myndighetene da også, både i det offentlige og i den dialogen vi har opp mot myndighetene. I fjor vinter så fremmet Venstre, Rødt, MDG og SV et representantforslag i Stortinget om å styrke barnehusene. Dette ble stemt ned av regjeringspartiene med henvisning til det arbeidet med barnehusene i opptrappingsplanen mot vold og seksuell overgrep. Man ville hente inn mer kunnskap og erfaringer før endringene ble gjort. Men nå har vi ganske lenge blitt henvist til den varslede opptrappingsplanen mot vold og seksuelle overgrep. Og nå er den like rundt hjørnet, og vi i Redd Barna vi har mange forventninger til denne planen, som da er forventet nå om ikke så veldig, veldig lenge. Barnehusene er tida ute. For barnehusene er til for barna. Og det er hele tiden barnet og barnets beste som er da utgangspunktet. Og på sitt beste så kan vi, som kan vise oss vei og bane vei for hvordan man kan samhandle og samløse med barnets beste i førersetet på det arbeidet vi gjør. Når det begynner å bli litt skjevt på det helhetlige tilbudet, og vi blir utfordret på dette, så må vi rette opp i dette her. Dette her er på en måte nødvendig både for barna, men også for å sikre det helhetlige tilbudet rundt omkring i landet. Vi vet at alt for mange barn forteller da ikke om at de har blitt utsatt for seksuelle overgrep. Og derfor så har Redd Barna vært pådrivere for å styrke det forebyggende arbeidet, og vi må gjøre alt for å beskytte og forebygge at barn og unge opplever vold og seksuelle overgrep. Som sagt så har vi store forventninger til denne opptrappingsplanen som kommer. Og bare for å nevne kort hva vi har spilt inn konkret, for vi har spilt inn mange tiltak til denne opptrappingsplanen, men det som er relevant for barnehusene og styrke det, handler om at Redd Barna har spilt inn at barnehusene må ha vilkår som gjør det mulig å ha gode helhetlige tilbud i hele landet. I tillegg så må mistenkte barn er ikke omfattet av dagens retningslinjer for barnehusene, men denne gruppen barn har også behov for og krav på tilgang til barnehus og barnevennlige rettsprosesser og oppfølging og hjelp. Så ser vi frem til nå å høre mer fra forskerne og fra barnehusene selv, og håper dere får en kunnskapsrik og fin frokost sammen. Takk, Tale. Da har vi med oss også en gjest på Teams her. Jeg glemte å si bare at nødutgangene i dette lokalet er glassdøra der og noe bak der. Da har jeg gjort den jobben også. Så hvis det blir behov, så går vi ut der. Med oss her på skjermen, der ser vi et lite bilde av Knut Storberget. Hei, hei, ser vi deg? Ser dere han? Ja. Vi har invitert han. Fordi han var justisminister på en tid der barnehusene ble etablert og fikk blomstre. Og man skal ikke si at alt var bedre før, for ting var annerledes. Men det som i hvert fall var at feltet som omhandler vold og overgrep mot barn, fikk en offentlig debatt og ble løftet. Og der hadde mange gjorde en viktig jobb, men Knut Storberget gjorde også en kjempejobb. Så jeg har bedt han om å holde en liten tale til oss. Så vær så god, Knut. Tusen takk. Jeg skal være litt freidig i frokosten og så si det at du sier det at jeg var justisminister når barnehusene fikk lov til å blomstre. Jeg har nesten lyst til å snu litt, fordi at barnehusene fikk lov til å blomstre da vi satt i Justisdepartementet. Fordi dette her var beina i politisk vilje. Det var, og det er nevnt Inga Marte, vi hadde jobbet med dette her i flere år i opposisjon.
Og det var helt nødvendig for oss å rett og slett brøyte vei for å få justissektoren og andre etater til å forstå at dette ville vi ha. Og mange år etterpå så ble jeg også beskyldt for å detaljstyre politiet. Og da var det et eksempel som ble trukket fram, var at vi hadde tatt penger fra politibudsjettet til å bygge barnehus. Og da står jeg godt i det å bli beskyldt for detaljstyring. Fordi at det var helt nødvendig på det tidspunktet når vi etablerte barnehusene. Vi kom jo i regjering i 2005, og som det ble sagt så hadde det vært både Inga Marte og flere som hadde tatt opp dette spørsmålet i opposisjon. Vi satt jo sammen i opposisjon i Stortinget. Så jo vi at hvis vi virkelig skulle gripe an den kriminaliteten som virkelig rammer de mest sårbare, så var vi nødt for å tenke nytt. Og jeg registrerer jo nå at nå står vi egentlig veldig mye av det samme problemstillingen fortsatt. Og det plager meg. Vi så en situasjon hvor vi hadde omfangsundersøkelser som viste noenlunde de samme tallene som det vi har i dag. Bare i mitt eget fylke Innlandet så kan man jo ut fra omfangsundersøkelser si at det er over 400 unger hver uke som enten utsettes for vold, overgrep eller er vitne til vold. Slik at dette, og dette er jo ofte vedvarende, altså det varer over tid, det er ikke bare én enkelt hendelse. Og vi vet jo også at mange av disse hendelsene er svært alvorlige, det som skjer innenfor husets fire vegger. Mye av drapen i Norge for eksempel er jo partnerdrap, og oppi dette her så finnes det unger. Slik at for oss så var det jo helt maktpåliggende. Dette var jo på mange måter en eller annen, så jeg definerte jo som en slags terrorlignende situasjon for barn. Og vi vet jo hvordan annen type kriminalitet ofte får mye større vekt, og hvor liksom både politiressurser, men også andre typer ressurser blir satt inn. Så det var helt nødvendig for oss å ta noen grep knyttet til dette. Det var ikke mulig å få med seg andre aktører, andre departement eller hva det måtte være, for å få finansiert opp dette, selv om jeg mente at dette lå egentlig, det ansvaret lå egentlig utenfor justissektoren. Men vi måtte ta regninger selv. Det var litt sånn som Marte Svenner, vi tar dem alle sju. Det andre som jeg bare har lyst til å si til dere med disse korte fem minuttene, det er jo at, og det ser jo evalueringsrapporten også viser nå, vi sa at hvis vi skulle gripe an denne form for overgrep og kriminalitet, så var vi nødt for å tenke langt utenfor strafferetten. Og at strafferetten kom veldig ofte til kort, og var veldig uegnet for å møte de behovene som barn hadde. Og det står jeg veldig for i dag også. Jeg tror at vi er nødt for å tenke annerledes. Vi ser at strafferetten som spor er ganske uegnet for å gjøre noe med de problemene som unger står i når man havner i så ulykksalige situasjoner som vi ser mange av de barna som besøker barnehusene har stått i. Strafferetten er på mange måter utilstrekkelig, og vi så det at strafferetten i veldig stor grad kom overgriper til unnsetning og ikke barna til unnsetning. Det tredje poenget, og det henger jo litt sammen med dette her, det er jo det at vi var nødt for å etablere en helt annen bevisbyrde i disse sakene. Og bevisbyrden, holdt på å si hvem bevisene skulle, eller tvilen skulle komme til gode, ser vi jo i strafferetten her den tiltalte, eller den som har vært overgriper, eller beskyldt for å være overgriper. Men når det gjaldt vår tanke med å etablere barnehuset, var det jo at det å få hjelp, det å komme seg over på et annet spor, det å kunne få et skift i livet, det å kunne faktisk få bistand for en veldig vanskelig situasjon, uansett egentlig hva som hadde skjedd, da skulle bevise tvilen komme barna til gode. Og disse husene skulle bidra til det. Og det tror jeg i veldig stor grad også det har gjort. Og det siste jeg har lyst til å nevne, for nå går tida, dette kunne snakke om veldig lenge, dette brenner jeg for fortsatt, det er jo at vi også så behovet for å skape en annen type linje inn i disse sakene enn bare responsen straff og fordømmelse. Og om det var mulig også å dempe konflikt, få til konfliktdemping, konfliktløsning og restorative justice thinking. Og der vet vi at det er mye igjen å hente. Mange av de som utsettes for seksuelle overgrep, voldelige overgrep, sier jo at man opplever jo nesten straffesaken som en forlengelse av overgrepet, og at det blir bare verre og verre, og man bare benekter og benekter. Og at for mange offer er det usedvanlig viktig å kunne få en erkjennelse fra overgriper om at dette ble feil, jeg har gjort det, og at det var langt viktigere enn de lange fengselsstraffer. Og derfor jobbet vi jo mye ved siden av barnehusene for å få etablert andre typer konfliktløsningsmekanismer, enten det var stormøter i konfliktråd eller annen type da, reaksjon inn som fikk til en helt annen både forsoning, mulig forsoning der det var mulig,
men også et tilgivelsesaspekt som folk kunne bygge livet sine på. Mange av disse her, små barna, står jo i situasjoner hvor man skal måtte forholde seg til disse voksepersonene gjennom hele livet i en eller annen form, og da er det ikke bestandig at de lengste fengselsstraffer var den beste løsningen. Og så til slutt så har jeg bare lyst til å si, jeg tror vi aldri hadde liksom fått til denne barnehussatsingen. Altså når mine unger spurte meg hva jeg gjorde på jobb som justisminister gjennom de 6 årene jeg satt, så var det vanskelig å forklare det. Men da kom barnehusene meg til unnsetning, jeg sa jeg bygde barnehus. Og det forstod de hva var. Men det ville vi aldri kunne få til hvis vi ikke hadde hatt aktører som Tale og Redd Barna da, og mange av organisasjonene, og ikke minst politikere som vil sette en annen dagsorden enn det vi blir møtt med i Stortinget, det vi blir møtt med i VG og Dagblad, og der var jo Inga Marte helt sentral. Og jeg må jo si noen ganger, i norsk politikk så savner jeg at folk også tar opp saker og løfter fram saker og får både politisk tillit, men også politisk forståelse og legitimitet for at man noen ganger må ta noen grep som ikke nødvendigvis VG krever av deg i løpet av en travel hverdag. Så det er litt av historien. Tusen takk, Knut. Han får en applaus. Det var veldig fint for oss å høre, det må jeg bare si. Og som jeg nevnte i stad, dette er starten på en måte på en rakett der vi skal ta tak i dette her. På barnehus er en ting spesielt, men og feltet generelt. Så vi kommer til å invitere deg flere ganger, og også invitere deg til å sitte her sammen med oss. Det hadde du ikke mulighet til i dag, men det får du neste gang. Så tusen takk. Vi er litt over tida, så du får et spørsmål til meg som er litt generelt. Du var inne på det. Det handler om hvordan kan vi, og da mener jeg vi som er sivilt samfunn, vi som er aktører i feltet, myndighetsorganet, men kanskje særlig de som har politisk makt, hvordan kan vi få til helt konkret å løfte dette her igjen? Hva er dine tips fra innerlomma? Jeg tror norsk politikk og også de ideelle organisasjoner er nødt for å i mye større grad løsrive seg fra den dagsordenen som media setter. Jeg synes vi, og det merket jeg også, vi ble for mediestyrt, og tørre å liksom løfte fram saker som ikke nødvendigvis står i avisstativene eller løper på sosiale medier. En ting var barnehusene, men jeg har lyst til å si at vi gjorde mye av det samme i forhold til kriminalomsorg. Det var ingen der ute eller Stortinget som skrek om at vi skulle løfte den saken. Og jeg har veldig tro på den kontakten som stortingspolitikere og andre kan ha, og den backinga som stortingspolitikere og andre må ha, blant annet fra organisasjoner som Redd Barna, for å kunne stå trygt i at man reiser saker som ikke nødvendigvis liksom er politisk kioskvelter den første dagen. Og da må vi liksom tørre, folk må tørre å kunne liksom vise litt av det man brenner for. Hvorfor er vi med i politikken? Og det synes jeg er litt for lite av i dag. Det er litt sånn gammel mann på veggen som sier dette nå. Men personalisert så må jeg si at Inga Marte er jo den som kanskje har lært meg mest i forhold til det å ta med seg noe man brenner for inn i politikken. Det trenger vi mer av. Og da trenger vi også samspillet med dere. Takk, Knut. Du er med oss på stream og følger med, håper jeg. Takk skal du ha. Jeg skal høre litt fremover. Yes, herlig. Da har jeg fått beskjed om å stå litt mer her, for her er de som er hjemme, eller på kontoret, det er de som er her. Da er det på tide å introdusere de som forskerne som står bak evalueringsrapporten. Her er det å komme opp på scenen til Ellisiv Bakketeig og Lotte Andersen. Velkommen. De fortjener en applaus. De skal sitte her. Og dere har mikrofoner på. Ja. Nå da? Ja, fint. Vi ser, vi må kanskje skifte litt her. Sånn. Ja. Aller først så vil jeg takke Redd Barna for invitasjonen til å komme og snakke om barnehusevalueringen, som nå var gjennomført på oppdrag fra Politidirektoratet i 2021. Og navnet mitt er Ellisiv Bakketeig, og i dag skal Lotte Andersen
og jeg gir en kort oversikt over noen av hovedresultatene. Og vi jobber begge ved NOVA ved Oslo Met. Og vi har valgt å dele innlegget mellom oss, der jeg først skal fortelle litt om bakgrunn og datagrunnlag, før jeg veldig stikkordsmessig minner om de positive sidene og positive utviklingstrekkene vi ser. Og så tar Lotte over og snakker om noen av utfordringene som evalueringen også avdekket. Norge har gjennom å slutte seg til internasjonale avtaler forpliktet seg til å oppfylle krav om barnevennlige rettsprosesser, og barnehusene kan ses som et sentralt tiltak i statens bestrebelse om å oppfylle disse forpliktelsene. Barnehusmodellen handler om å gi barn og sårbare voksne mistenkt utsatt for vold og overgrep et helhetlig og koordinert tilbud under samme tak, og er dermed en modell for tverrfaglig og samlokalisert arbeid. Virksomheten i barnehusene følger to hovedspor. Et straffesaksspor, der barnehusene skal koordinere og tilrettelegge rundt det som gjelder straffesaken, og et oppfølgingsspor, hvor barn og sårbare voksne skal sikres oppfølging i etterkant av avhøret. Og sammen så utgjør disse to hovedsporene en helhet. Og hvordan balansen er mellom disse to sporene har vært en sentral spørsmål i evalueringen. Oppdraget vi fikk fra POD handlet om å gi en oversikt over barnehusvirksomheten og sammenligne med forrige evaluering, og komme med forslag til tiltak. Og vi har vært opptatt av å fange opp hva er det som preger barnehusvirksomheten i dag, både positivt og negativt, og hvilke betingelser barnehusene har for å gjøre et godt arbeid i begge sporene. Og i tillegg har vi sett på tiltak hvor et sentralt spørsmål har vært hva som eventuelt bør gjøres, for å gjøre barnehusene bedre i stand til å oppfylle det doble mandatet for virksomheten. Evalueringen den belyste ikke alt. Den belyste for eksempel ikke det med kvaliteten på avhørene. Og vi har også hatt begrensede muligheter til å undersøke hvordan barnehusene fungerer for ulike brukergrupper. Denne oversikten den viser datagrunnlagene fra 2012 og 2021, og jeg skal ikke si så veldig mye om den. Hensikten med å vise den, det er å få frem at vi har samlet inn et omfattende datamateriale, som har gitt oss mulighet til å undersøke barnehusenes arbeid sett fra ulike aktørers perspektiv, og til å sammenligne resultatene med forrige evaluering i tråd med bestillingen fra POD. Og i tillegg så viser den at datagrunnlaget i den siste evalueringen var mer omfattende enn det var i 2012. For å gi dere innsikt, en rask innsikt i utviklingen, så viser jeg frem hovedbildene vi fant i henholdsvis 2012 og 2021. I 2012 så var ordningen i en tidlig utviklingsfase. Evalueringen konkluderte da med at barnehustilbudet fungerte etter hensikten, men også at en videre økning i antall avhør uten mer midler kunne gi en slagside mot straffesaken. Vi fant også variasjon mellom barnehusene i opplegg og kvalitet på oppfølgingsarbeidet. Medisinske undersøkelser ble gjennomført i begrenset utstrekning. Det manglet den gangen retningslinjer for virksomheten, og det var uklare styringssystemer rundt barnehusene. I 2021 så var hovedbildet at barnehusene fremstår som et høykompetent og godt innarbeidet tilbud, der modellen har funnet sin form når det gjelder oppgaver og involverte aktører. Barnehusene ser ut til å arbeide med internasjonale konvensjoner og rådende kunnskap om barn. Tilbudet oppleves minst like positivt av barn og følgepersoner som i 2012. Samtidig så vi en utvikling mot en straffesaksdominans som kan underminere barnehusmodellen. Og de følgende skal vi utdype i dette hovedbildet, og jeg skal starte med å veldig stikkordsmessig si noe om de positive sidene. Vi ser at dekningsgraden er blitt bedre. Tilbudet er blitt nasjonalt, flere barnehus er etablert og underavdelinger er kommet til. Lang reisevei var en utfordring i 2012. Det er det ikke lenger i samme grad, men med noen unntak. Tilbudet er blitt mer regulert, blant annet gjennom lovendringer i 2015, ny avhørsforskrift og nye retningslinjer for barnehusene. Økt regulering har vært viktig for å institusjonalisere barnehusvirksomheten.
De ansatte ved barnehusene har gjennomgående høy kompetanse. Det er stor kontinuitet i staben, og barnehusene jobber godt med fagutvikling. Barnehusene har også utviklet en mer ensartet praksis, særlig i forberedelses- og avhørsfasen. Og det er sannsynligvis har sammenheng med at virksomheten er blitt mer regulert, men også fordi at barnehusene jobber mer på tvers enn de gjorde tidligere, og det har nok bidratt til en likere praksis. Vi ser også at barnehusene har utviklet gode rutiner for koordinering av saker i straffesakssporet, og at barnehusene nyter høy legitimitet hos samarbeidende instanser. I straffesakssporet så bidrar rådgiverne med barnefaglige perspektiver, og kompetansen deres brukes og oppleves som viktig av avhørerne, og særlig ved avhør av små barn og sårbare voksne. Men viktigst av alt, barn og foreldre opplever seg godt ivaretatt i barnehusene, både gjennom avhørsdagen og gjennom oppfølgingen de har fått ved barnehusene. Bildet er veldig likt det vi fant i 2012, og i den grad det er noen forskjell, så er det i positiv retning. Barna ser ut til å bli bedre informert på avhørsdagen enn før. Men der barna bor langt unna barnehuset eller har blitt avhørt på barnehus med mindre kapasitet til oppfølging, så får ikke alle barna det tilbudet de trenger. Og da gir jeg ordet til deg, Lotte, som skal se nærmere på hovedutfordringer knyttet til modellen. Ja, vis. Og dere hører meg nå. Så bra. Vi ser altså flere positive utviklingstrekk, og barnehusmodellen fremsto da i 2021, som flere har vært inne på, som et høykompetent og godt innarbeidet tilbud til barn og unge i en særlig sårbar fase. Og samtidig, skal vi se, ser vi da særlig en tendens som gir grunnlag til bekymring, som også Tale nevnte her i sted. Og det er det vi i evalueringen beskriver som en tiltagende straffesaksdominans av virksomheten. Og med straffesaksdominans så mener vi da ganske enkelt at arbeidet knyttet til straffesaken, altså det vil si det avhørsrelaterte arbeidet, blir prioritert på bekostning av arbeidet med å følge opp barn og foreldre som kommer til barnehusene, men også på bekostning av det faglige utviklingsarbeidet i barnehusene. Og et viktig poeng her er jo at dette ikke er en villet utvikling fra barnehusenes side, men snarere skyldes ytrestyrte strukturelle forhold. Og de strukturelle forholdene skal jeg straks si litt mer om, og jeg skal også si litt mer om noen av de tiltakene vi foreslår for å bøte på dem. Men aller først så skal jeg peke litt på noen av de konsekvensene vi ser at en sånn straffesaksdominans kan lede til. Og på et overordnet nivå så vil en ubalanse i modellen i form av en nedprioritering av oppfølgingsarbeidet kunne føre til at kravene til barnevennlige rettsprosesser ikke oppfylles. De som Elisi var inne på i sted. Og i hvert fall ikke alltid eller alle steder. Og jeg sier alltid eller alle steder, for da vi gjorde intervjuene til evalueringen så vi at denne straffesaksdominansen var ujevnt fordelt. Det er 5 minutter nå, ja. Ikke sant? Det vil si at noen barnehus, i større grad enn andre, så er nødt til å prioritere avhørsrelatert arbeid på bekostning av oppfølgingsarbeid og faglig utviklingsarbeid. Og vi peker i forlengelse av det på en risiko for en utvikling av A- og B-lag av barnehus. Om dette bildet vedvarer over tid, så vil det bety at barn og foreldre som kommer til barnehus i ulike deler av landet vil bli møtt av tilbud av svært ulik kvalitet, og at prinsippet om likeverdig tilbud ikke blir ivaretatt. Og en annen konsekvens som vi ser er at hvis oppfølgingsarbeidet nedprioriteres over tid, så vil det kunne føre til at kompetente fagfolk forsvinner, noe som igjen vil føre til en faglig stagnering i barnehusene. Da får vi raske oss litt. Mer konkret da, så vil også en slik straffesaksdominans kunne innskrenke muligheten til å utøve det som jeg tidligere har beskrevet som kjernen i barnehusarbeidet, og som et sikkerhetsnett for barn og foreldre i en særlig sårbar fase, nemlig mellomromsarbeidet. Og det begrepet om mellomromsarbeid, det er ment å favne et mønster i en måte å jobbe på, der barnehusrådgiverne identifiserer og kompenserer for eventuelle mangler eller svakheter i tilbudet som det enkelte barn har eller trenger.
Det kan innebære å jobbe direkte med barna, for eksempel ved at rådgiverne gir oppfølgingssamtaler på barnehuset i påvente av behandling i øvrig hjelpeapparat. Og det kan innebære å jobbe indirekte via andre, enten gjennom å samarbeide og veilede profesjonelle instanser rundt barnet, eller gjennom veiledning og støtte til barnets omsorgspersoner. Og når dette fungerer, så sikres det at noen hele tiden er der for å ivareta barna i en sårbar fase, og at de som er det får bedre forutsetninger for å fungere som ressurser for barna. Og vi så også at elementet ved dette mellomromsarbeidet var noe av det barn og foreldre som intervjuet i forbindelse med evalueringen satt særlig pris på. Og om mulighetene til å utøve slikt mellomromsarbeid innskrenkes, så vil det kunne bety en situasjon, tilbake til en situasjon der barn og pårørende igjen må navigere i et fragmentert hjelpeapparat, altså det utgangspunktet som Tale innledet med i stad. Så jeg har sagt litt om mulige konsekvenser, så da skal jeg si noe kjempekjapt da, om de strukturelle faktorene som vi ser at samvirker til en slik straffesaksdominans. Og vi ser at det skyldes både økonomiske, organisatoriske, reguleringsmessige og styringsmessige forhold. Og så skal jeg også si litt om noen av de tiltakene vi foreslår, for det er et viktig poeng her, en endring av den kursen er mulig. Når det gjelder økonomi, så ser vi at rammene har blitt trangere flere steder. Noen steder så skyldes dette kapasitetsutfordringer, og vi foreslår flere stillinger til barnehus der kapasiteten er særlig dårlig. Men en annen hovedutfordring er at midlene som er øremerket til barnehusene ikke når fram. Og finansieringen av barnehusene, den skjer gjennom øremerkede midler fra Stortinget, som kanaliseres til Justisdepartementets kapitler på statsbudsjettet og videre til POD gjennom tildelingsbrev, som igjen da disponerer midlene til politidistriktene. Og det vi ser er at disse midlene de når ikke alltid frem, men går til andre deler av virksomheten. Og det mener vi er viktig, at de øremerkede midlene til barnehusene når frem. Blant annet for å sikre like muligheter til fagutvikling og forutsigbarhet for driften. Og i den sammenhengen så har også barnehusenes organisering i politiet, den er også sentral. For ettersom barnehusene er plassert på et lavt nivå i politiorganisasjonen, så deltar de for eksempel ikke i barnehusleder deltar for eksempel ikke i politimesterens ledergruppe, noe som går utover både faglig autonomi og den budsjettråderetten som vi var inne på. Og i evalueringen så har vi foreslått å styrke barnehusenes posisjon ved å flytte barnehusene et hakk opp i politiorganisasjonen da til nivå 2, som et mulig tiltak for å sikre større synlighet og økt legitimitet, men også muligheten da til å styrke muligheten til å fatte beslutninger som ikke er koblet til avhøret, men til det oppfølgingsrelaterte og fagutviklingsmessige arbeidet. Reguleringen av barnehusvirksomheten, den ser vi også at er mye sterkere i straffesakssporet. Der oppfølgingsarbeidet er regulert gjennom administrative retningslinjer, så er straffesaksarbeidet regulert gjennom lov, og i tillegg så er det strammere frister. Og det ser vi at fører til at oppfølgingsarbeidet gjennomgående taper. Og det har også lenge vært varslet at retningslinjen skal revideres. Det har gitt dem en slags sånn midlertidig status over tid. Og vi mener da at det er viktig at de nye retningslinjene kommer raskt på plass, og at de understreker og tydeliggjør barnehusenes oppfølgingsmandat, uten å detaljstyre hvordan dette arbeidet skal utøves i praksis. Når det gjelder styring, som er det siste punktet, så ser vi at styringslinjene for de andre sektorene enn justis er for utydelige, og at det er behov for å styrke den tverrgående styringen av barnehusene. Bedre tverrsektoriell styring kan bidra til en bedre balanse mellom de ulike sporene i modellen, og et konkret forslag som vi legger frem i evalueringen er at det opprettes en tverrdepartemental styringsgruppe, og for at en slik gruppe skal fungere etter hensikten, så er det samtidig viktig at departementene som representerer barne- og helsesektoren, altså Barne- og familiedepartementet og Helse- og omsorgsdepartementet,
kommer tydeligere på banen og tar et større faglig ansvar for sine sektorområder, og at alle tre sektorene tilstreber en helhetlig tilnærming I styringen, som bidrar til å understøtte og styrke barnehusene som en modell for tverrfaglig og samlokalisert arbeid. Yes. Så da skal vi se. Ikke helt enda. Da har vi pekt på noen av de strukturelle årsakene til straffesaksdominansen. Også noen av tiltakene vi foreslår. Og så nærmer det seg jo da, som det har blitt sagt her, 2 år siden resultatene fra denne evalueringen kom. Og vi jo veldig spente på hvor mye og hva som har blitt gjort I etterkant av den. Og et hovedbudskap fra oss, da, basert på disse evalueringsresultatene, at det å iverksette egnede tiltak for å gjenopprette balansen vil være avgjørende for et videre godt tilbud til barn som kan være utsatt for vold eller overgrep. Så da går vi til det. Takk for det. Tusen takk. Dere skal få sette dere igjen der nede, så kommer vi videre for å komme tilbake senere opp her. Det var egentlig en veldig fin ball å kaste videre. Vi så heldige at vi har fått med oss Geir Indrefjord fra Justisdepartementet I dag. Han statssekretær fra Senterpartiet og skal komme opp her. Du kan holde den mikrofonen. Har fått den? Ja. Kom opp her, så ordet ditt. Du måtte dra litt tidligere enn de andre, så vi smetter deg inn her I programmet. Vær så god, Geir. Hallo, ja. Tusen takk. Jeg vil bare først takke for... Ja, jeg vil takke for invitasjonen. Det veldig bra at Redd Barna setter fokus på barnehusene og den viktige rollen de har I justissektoren. Så vil jeg også få lov å si at det veldig flotte lokaler dere har her, og gratulerer med nye lokaler. Jeg forstod dere flyttet inn I januar, og jeg håper vi fra departementet får anledning til å komme her flere ganger og snakke med dere. Det har vært veldig interessant for meg å høre innleggen her I dag, ikke minst fra NOVA. Jeg mener det som kommer frem, det viser hvor stor betydning barnehusene har. Det at barn som utsettes for eller vitne til kriminalitet blir tatt imot på en god måte I justissektoren og får et tilpasset tilbud når de skal fortelle om noe av det mest krevende som de har gjennomlevd, det umåtelig viktig. Så viser barnehusene også at politikk virker. Selv om Knut Storberget, som var på skjermen her tidligere, ble beskyldt for detaljstyring og fikk annen motstand, så kjemper han gjennom dette med barnehus. Og selv om det fortsatt en del forbedringsmuligheter for barnehusene, så dette I all hovedsak en suksesshistorie. Og det synes jeg vi skal understreke. I alle detaljene så tror jeg at vi må dvele med nettopp dette, altså hvor grunnleggende viktig og riktig det at barnehusene finnes og gjør den jobben de gjør. Så jeg vil si tusen takk til barnehusene. Altså den jobben dere gjør, den utrolig viktig for veldig mange barn og familier I Norge. Så gleder det meg at det kommet så mange her I dag. Arbeidet I barnehusene åpenbart et arbeid som engasjerer, og det veldig positivt. En kan si at det bare skulle mangle at et så viktig arbeid vekker engasjement, men historien har vist at det ikke noe vi alltid kan ta som en selvfølge, så tusen takk til alle dere som har møtt opp her I dag. Så det snart gått 16 år siden Statens Barnehus for første gang åpnet dørene I Bergen. I løpet av disse årene så har barnehusene blitt det naturlige midtpunktet for ivaretagelse av barn som utsatt for vold og overgrep.
Og i dag er det ingen som stiller spørsmål ved den rollen barnehusene har. Tvert imot så er det mange aktører som er opptatt av at barnehustilbudet skal videreutvikles og styrkes. Og det er regjeringen også. Gjennom tilbudet på barnehusene så sørger vi for at de aller mest sårbare i samfunnet blir ivaretatt med omsorg. Overgrep mot barn og andre særlig sårbare er veldig alvorlig kriminalitet, og den påfører de som utsettes for dette og familiene veldig store belastninger. Det er derfor viktig at politi og hjelpeapparat bistår utsatte og omsorgspersoner på en så god måte som mulig, og ikke minst at denne hjelpen settes i verk raskt. Opprettelsen av barnehus har bunnet i en mangeårig bekymring for at barn som utsettes for vold og overgrep tidligere møtte et fragmentert og uoversiktlig tjenesteapparat som i mange tilfeller ikke var tilpasset barn. Det var lett å tenke seg at det utgjorde en stor belastning for disse barna. Barnehusene er etablert nettopp for å bøte på disse manglene og bidrar til en mer sammenhengende og omsorgsfull behandling av noen av de mest sårbare personene i en av de mest sårbare situasjoner vi kan tenke oss. I dag er det etablert til sammen 11 barnehus rundt om i landet, fra nord og til sør, fra øst til vest. Vi har Bodø, Sandefjord, Bergen som var det første, Hamar, Kristiansand, Trondheim, Tromsø, Oslo, Stavanger, Ålesund og Moss. Og i tillegg så er det etablert 3 underavdelinger i Mosjøen, Kirkenes og Førde. Så er det kjent at regjeringen og politiet i Finnmark jobber med å etablere et nytt barnehus i Finnmark, som skal ha lokaliteter i Kirkenes, der det allerede finnes en underavdeling, og Karasjok og Alta. Den lokasjonen i Karasjok vil ha et ekstra ansvar for å styrke tilbudet til samiske barn. Det er et tilbud som frem til nå ikke har vært godt nok. Så Vanova og snakket her tidligere i dag, de fikk i oppdrag å evaluere Statens barnehus i 2022 fra Politidirektoratet. Og vi fikk høre at funnene deres viser både at det er mye som fungerer bra, men også at det er en del som må forbedres. Nova skriver blant annet i rapporten at barnehusmodellen nå har funnet sin form når det gjelder oppgaver og involverte aktører, og så tar vi med oss innspill om at det kanskje også er andre departementer enn Justis- og beredskapsdepartementet som bør tydeligere involveres i styringen av barnehustilbudet. Barn mistenkt for straffbare handlinger har også behov for særskilt tilrettelegging som følge av at de er barn. Det er også noe som framgår av rapporten. Som nevnt tidligere i dag, så jobber jo regjeringen med en opptrappingsplan, og dette er noe av det vi vil ta opp der. Så jobber vi også med å etablere et nytt barnehus i Finnmark, og jeg registrerer også at det er ønsker om flere barnehus, ikke minst i Nord-Norge, der avstandene fortsatt er lange. Vi jobber med å følge opp alle anbefalingene i evalueringsrapporten i samarbeid med Politidirektoratet. En del av problemstillingene vil vi komme tilbake til i opptrappingsplanen. Så forstår jeg godt utålmodigheten. Denne rapporten er nå over halvannet år gammel, men de prosessene som vi har i et departement, de tar ofte lang tid. Det er sånn det er. En vil ha en grundig forankret prosess, og i denne prosessen så har vi ikke minst vært veldig opptatt av å
hente inn innspill fra frivillig sektor og fra deler av støtteapparatet som jobber med problemstillingene. Så når vi nå før jul kommer til å legge frem denne opptrappingsplanen, så er det et veldig gjennomarbeidet produkt, og det kan være vel så viktig som at en følger det opp raskt, selv om selvfølgelig begge forhold er viktige. Opptrappingsplanen den vil i tillegg til vold fra partner, altså omhandle vold og overgrep mot barn, sosial kontroll, tvangsekteskap, kjønnslemlestelse og såkalt æresrelatert vold, og ikke minst internettrelaterte overgrep mot barn. I tillegg til innspill fra praksisfeltet, relevante utredning og forskning, herunder barnehusevalueringen, så vil opptrappingsplanen ta utgangspunkt i Riksrevisjonens undersøkelse av myndighetene sitt arbeid mot vold i nære relasjoner. Og vi har satset stort på denne planen, og vi håper at den vil svare på mange av de utfordringene som sektoren i dag opplever. Men selv om vi fra regjeringen er opptatt av å gjøre en god jobb på dette feltet, det er en av våre viktigste prioriteringer i Justis- og beredskapsdepartementet nå, det vil jeg understreke. Så er det sånn at den jobben som gjøres i førstelinjen, den innsatsen som gjøres av politi, på barnehus, i hjelpeapparatet, av naboer, skoler, frivillige og andre steder der en treffer disse barna ansikt til ansikt, det er det viktigste arbeidet. Jeg vil bare formidle en stor takk til dere som står i dette arbeidet. Jeg vet at det kan være krevende. Å si at den viktige jobb dere har er i mange tilfeller en underdrivelse. Det er definerende for de barna som mange av dere møter i hverdagen deres, at de blir håndtert på en god måte, og det ser vi i departementet og i regjeringen. Så tusen takk for arbeidet dere gjør. Tusen takk for at dere arrangerer denne frokosten i dag, og takk for meg. Tusen takk, Geir. Du skal dra videre om ikke alt for lenge, så jeg benytter anledningen til å stille noen spørsmål siden han ikke blir med i paneldebatten. Du sier jo at dette er så viktig for Justis- og beredskapsdepartementet nå, og dere leder jo arbeidet på vegne av regjeringen med hele denne opptrappingsplanen, der barnehusene er en viktig del, men også egentlig helt det generelle feltet på vold i nære relasjoner. Hvordan jobber dere for å sikre at ikke, når det er nettopp dere med justissektoren, da, at ikke vi får denne her straffesaks- eller justisslagsiden, så jeg skal bruke det ordet, inn i den planen? Hvordan jobber dere da? Og da tenker jeg å referere litt til den kritikken som kom i Riksrevisjonen om at akkurat dette her samarbeidet er det jo litt, har det litt å gå på. Absolutt. Dette er en kritikk eller et forbedringsområde som vi har fått med oss. Og noe av grunnen til at vi har tatt oss greit med tid til denne prosessen er at vi har ønsket å involvere bredt, og dette inkluderer ikke minst Barne- og familiedepartementet og Helse- og omsorgsdepartementet. Og når en prosess skal involvere totalt 8 departementer med underetater, så tar det litt lengre tid, men det er noe som vi har vurdert det hensiktsmessig i dette tilfellet. Så vi har fått gode innspill fra våre kolleger i de andre departementene, og ikke minst gjennom innspillsmøter som vi har hatt med sektoren og frivilligheten på dette området. Så ikke jeg bruker all tida, men jeg lurer på, det er to ting også. Du kan ikke forskuttere hva som kommer i den planen til oss nå, det skjønner vi. Men mange her har høye forventninger, og vi følger jo litt med. Og vi kommer til å følge med når den legges frem. Og da lurer jeg på dette her med barn som er mistenkte i de alvorlige sakene. Du nevnte det kort, men kan du si litt mer om det arbeidet? Og så lurer jeg på, det er blitt i forlengelse av forrige spørsmål, det med når man forhåpentligvis nå gjør det store grep og viktige løft på feltet, hvordan sikrer dere at de tiltakene dere foreslår da, er til de som er til barnets beste, og at barns rett hele tiden står på en måte i førersetet for de endringene dere foreslår? Ja, når det gjelder det første
spørsmålet, så har jeg allerede sagt at dette er noe vi kommer til å ta opp i opptrappingsplanen. Vi har fått med oss de tydelige anbefalingene fra NOVA. Og så vet jeg at det jobbes med retningslinjer på politidirektoratsnivå. Så det arbeides på flere nivåer for å sørge for at det blir et bedre tilbud til mistenkte barn. Og når det gjelder dette med å ivareta barns beste, så er også dette noe som kommer til å gå tydelig frem av planen, og det er avgjort noe som vi er opptatt av i alt arbeidet det, som vi gjør i justissektoren. Yes, da. Fikk ikke den? Jo, det fikk jeg. Tusen takk til deg, Geir. Jeg vet du må løpe videre. Vi har flere vi skal lytte til her. Også, Geir, dette er ikke det siste vi ser av deg. Vi kommer til å ta tak i deg, både før og etter opptrappingsplan, og før og etter budsjettene, vil jeg bare si. Det er også noe som jeg ikke snakket så mye om, men budsjettene de bestemmer også ganske mye på dette feltet. Så det blir viktig. Takk skal du ha. Da er det neste ekspertpanel, vil jeg jo si, som skal opp. Her har vi endelig... nå er vi på en feil der, ja. Astrid, velkommen til dere som er fra barnehusene. Katrine og Astrid fra Oslo og Moss. Dere kan sette dere her eller stå. Nå skal vi høre på dere om deres arbeid og deres perspektiver på barnehusene, både i dag og når vi ser fremover. Vær så god, der er deres slide. Vær så god. Jeg skal bare sjekke om jeg var på, og det er jeg. Ja, det høres ut som den her virker. Ja. Supert. Først vil vi faktisk bare si tusen takk. Det er jo en stor glede for oss i barnehusene å få lov til å komme hit. Og at dere er så interessert i det vi holder på med, det varmer. Og jeg vet at det sitter veldig mange i barnehusene og følger med i dag ja. For å høre litt hva som både kommer fra, ja nå gikk jo Justisdepartementet for å si det sånn, men hva som kommer av ting, og litt hva vi tenker om barnehusene, hvordan vi tenker at ting er. Vi kan vel si at vi er veldig spente, og vi synes vi har ventet lenge. Det har vi gjort, og det er jo interessant å se at man snakker om at man har bedt om innspill til opptrappingsplanen, og det vet jeg at man har bedt om. Men vi har fortsatt noe å gå på i forhold til dialogen på en måte, mellom oss som sitter i barnehusene og de som styrer oss. Og det synes jeg dere egentlig i NOVA i veldig stor grad setter fingeren på i det arbeidet dere har gjort. Og det er bare viktig for meg å si at vi kjenner oss jo veldig godt igjen i det dere har beskrevet, og det er veldig godt for å si det sånn. Vi skal si litt grann om selve liksom mandatet til barnehusene. Først så synes jeg det er greit bare å minne om hvordan det var før barnehusene kom. Det er ikke for å snakke ned med et eget politidistrikt, som jeg for øvrig er meget stolt av. Men dette er jo ikke veldig barnevennlig. Og sånn var det jo i det ganske land. Og nå ser det litt mer sånn ut. Og det er egentlig bare en ramme rundt hvordan vi tar imot barna. Men jeg vil si at alt i barnehus, fra på en måte hvordan det ser ut i det barnet kommer inn døra, til når det går ut igjen, det er nøye tenkt gjennom. Alt fra måten vi møter barna og deres omsorgspersoner på, og eventuelt de som er i deres sted. For mange saker er jo vold i nære saker, og det er vanskelige saker, og da kommer ofte barn sammen med barnehagelærer eller skolelærer. Men for oss er det viktig at unger tenker at når jeg kommer på barnehuset, og det skal vi aldri glemme, det er noe barn husker. Uansett, så vil de huske den dagen. I hvert fall hvis de er i en viss alder. Og derfor så må standarden på det vi gir til barn når de kommer inn døra være godt og på en god måte. Ja. Og er nøye gjennomtenkt og godt planlagt. Ja. Inngangen til alt arbeid som skjer i barnehus, det er jo gjennom det anmeldte forholdet. Og det er vi vel sånn sett egentlig ganske fornøyde med. Og jeg tror det er viktig å si at vi synes det er fint å være i politiet. Vi synes det er veldig fint å være i politiet, men jeg har bare lyst til å legge til når du sier det, at det er gjennom anmeldte forhold. Nå meldes det jo færre saker til politiet, og vi ser at det tas færre tilrettelagte avhør. Det er jo ikke nødvendigvis det at vi tror at vold og overgrep har sunket, men det vi ser er at vi kan jobbe
i en del saker som ikke nødvendigvis også anmeldt, og det kan vi komme litt mer tilbake til, men som handler mer om de store nettsakene, og på en måte det at kriminaliteten har endret seg litt fra den gangen barnehusene var helt nye. Og det er viktig, og det er noe vi slett ikke egentlig kan komme så veldig inn på i dag, men det sier noe om at ikke sant, dette er jo en dynamisk utvikling som skjer hele veien, og vi prøver å være på hele tiden og være i forkant av det. Men i hvert fall det tilrettelagte avhøret er jo det som er poenget på barnehuset. Og det som er viktig å si om det var at, ikke sant, Inga Marte, da vi startet så het det dommeravhør. Og jeg tror etableringen av barnehusene var med på å vise enda tydeligere hvor dårlig man tok vare på barn i forbindelse med avhør. Mm-hmm. Og på den måten så fikk vi et nytt lovverk og en ny forskrift i 2015. Og den sier ganske mye om, for eksempel var det jo da, allerede som Knut Storberg sier, det var jo en kamp helt fra dag 1. Og det handlet mest om da, var jo rett og slett å i det hele tatt få det i lovsform at alle barn som var utsatt for vold og overgrep skulle avhøres i barnehus. For det var ingen selvfølge. Til det som er sagt her tidligere i dag, for det blir jo spurt noe fra dere i forhold til dette med mistenkte barn. Vi vet at det faktisk på tirsdag kom en ny retningslinje for avhør av mistenkte barn i Norge. Og i den retningslinjen så står det at man kan bruke barnehus. Det betyr at barn som er mistenkte i dag ikke har noen rettighet til å bli avhørt i barnehus. Jeg vil bare anmode dere om å gå inn i det og se på det. Jeg tenker at lovgiver her er opptatt av forskjellen mellom tilrettelagte avhør og politiavhør, for det er to forskjellige juridiske ting man må ta hensyn til. Og når barna er mistenkt, så er det spesielle rettigheter de skal ha. Og det er veldig bra, og de retningslinjene beskriver det på en veldig god måte. Men vi må stille spørsmål ved hvorfor man tenker at det er en kan-størrelse knyttet til det med å ta avhør av barn som er mistenkte. Man har riktig nok i retningslinjene åpnet opp for at det da er opp til den hver altså politimester i et hvert distrikt til å vurdere om man har ressurser og muligheter og vil prioritere det. Det vi er bekymret for i den sammenhengen er jo om det da blir de politidistriktene som har ressurser og muligheter som kan gi det tilbudet til barn, eller om det da blir, og at det da blir noen steder i landet hvor man ikke kan gi det tilbudet. Og det er nok en gang noe av utfordringen for barnehusene, nemlig dette med at det er ikke alltid at kartet stemmer med terrenget. Nei, og vår bekymring der er jo at det kan bli tilfeldig hvilke mistenkte barn det er som får tilbudet som barnehuset har å tilby. Og en liten, hva skal jeg si, uformell undersøkelse i vårt barnehus i Moss viser at de barna som kommer som mistenkt til barnehuset, der har en ganske høy andel vært tidligere som fornærmet eller vitne. Så det betyr at dette her er jo de samme barna vi snakker om, og man skulle tenke at de har behov for den samme type tverretatlig oppfølgingsarbeid etterkant. Og det her er vi jo, når vi leser aviser og følger med nå, hører om hvordan forholdene er i Sverige, så vil man jo tenke at det er høyaktuelt å sette inn tiltak overfor den gruppen her nå. Ja. Som vi har en del, men vi har ikke på langt nær et høyt antall da. Det er en liten del viser seg. Men vi skal snakke kanskje litt mer om det vi faktisk også gjør i dag, og det er jo at man gjennom barnehusene også fasiliterer det vi kaller for klinisk rettsmedisinske undersøkelser og tannhelseundersøkelser. Og det er det sosialpediatriske miljøen i Norge som skal gå inn i barnehusene og gi. Det er en utfordring der, fordi man har ikke nok kompetanse på det innenfor helse. Og dette er jo da det ble snakket om i stad. Vi har tre departementer som egentlig skal eie barnehusene. Og nå er faktisk helse kommet litt på banen. Og akkurat nå i forbindelse med opptrappingsplanen og i forbindelse med retningslinjene våre, så har de igangsatt nå gjennom Helsedirektoratet et arbeid for å se på hvordan vi jobber med behandling og oppfølging i barnehus. Og det er vi veldig glad for. Og jeg er veldig glad for det dere nok en gang dere i NOVA så, nemlig at vi til tross for de vilkårene vi har, som jo på mange måter er gode, men som likevel ikke er tilstrekkelig, så har vi klart å jobbe sammen på tvers i barnehusene for å utvikle et godt tilbud til barn. Og vi er veldig opptatt av at vi i barnehusene ikke skal jobbe mer med barn enn det som er nødvendig, men vi er nødt til å hjelpe dem i en periode hvor for eksempel ikke BUP er kommet i bildet enda, eller hvor barn ikke har blitt så dårlige at de utvikler problematikker som gjør at de har rettigheter innenfor helse. Og da må vi på en måte gå inn og jobbe med det. Ja. Vi er jo opptatt av å fylle det tomrommet, og mellomromsarbeid, det er et begrep som gir veldig god gjenklang og gjenkjennelse for medarbeiderne som jobber i barnehus.
Og vi veldig opptatt av at vi ikke skal på en måte overta for kommunehelsetjeneste eller spesialisthelsetjeneste eller andre som, som har oppgaver å behandle andre oppgaver overfor barn. Men vi, hvis jeg skal si litt om oppfølging og behandling, så hvert barn som kommer til barnehuset, alle barn og sårbare voksne, det må vi ikke glemme, de sårbare voksne som også en del av vårt mandat, der skal rådgiver på barnehuset gjøre en vurdering av behov for oppfølging og behandling. Det er forskjellige typer tiltak vi kan gi, men som hovedregel så handler det om at vi skal samhandle med andre instanser, men vi kan også følge opp, og vi kan under bestemte betingelser yte helsehjelp. Det som også er nå, som er en del av, hva skal jeg si, utviklingsarbeidet som barnehusene initierer selv, er jo det her med familiemøter, som dere har jobbet veldig mye med i Oslo, hvor, det kan kanskje du si litt om selv også, men Astrid, men det handler jo om gjenforening etter avhør, og å sikre det her med barnevennlige rettsprosesser. Ja, for jeg tror det er litt viktig å si noe om det. Når det gjelder familiemøtene, så er det noe vi etablerte i Oslo for, ja, det er 3-4 år tilbake. Fordi vi så at både altså barnevernet var ganske frustrerte. De opplevde vel, og det var en tilbakemelding vi fikk på det tidspunktet, at de opplevde at de på en måte ikke var, de hadde ingen plass i forbindelse med det tilrettelagte avhøret. Barn ble tatt inn, og så kom de, og så hadde de på en måte ikke noen spesiell funksjon der. Og vi tenkte også at de barna som kom på barnehus, særlig i vold i næresaker, de skulle hjem, selv om de fortalte om vold, og selv om foreldrene også i avhør samtidig sa at de hadde utøvd vold mot barnet. Fordi at barnevernet kan ikke bare haste, plassere barn og ta barn ut av familien på den måten. Og vi er alle enige, og det er en viktig forutsetning, vi tenker jo ikke at straff i seg selv er et gode, men vi tenker at vi er her for å stoppe vold og overgrep mot barn. Og da tenkte vi at da må vi lage en modell for det, og da startet vi opp og lagde en modell sammen med politi, påtale og barnevernstjenesten i Oslo og Bærum, som har resultert i at vi i Oslo i hvert fall gir et tilbud til foreldre om å komme ned etter avhør når de har vært i avhør selv og barna er hos oss, for å se hvordan det er på barnehuset, og for å på en måte hjelpe barnevernet til å komme i en bedre dialog med foreldrene etter avhøret. Fordi det har vært vanskelig av og til for barnevernet å sitte igjen med barnet etter avhøret. Og politi og påtale og barnehuset har gjort mye, men man har ikke vært med videre i prosessen. I dag så kommer de til barnehuset, og så har man en modell for hvordan man imøtekommer barn og foreldre. Og det viktigste selvfølgelig da er å snakke med barna først og si noe om at nå kommer moren og faren din ned hit, hva tenker du om det? Og det kan gi alle mulige måter for hvordan ting skjer videre. I noen tilfeller sier barna at da må jeg fortelle mer, for jeg hadde ikke tenkt å komme hjem i dag, men jeg tørte ikke helt å si alt. Og ja, da må vi kanskje ha et avhør til. Noen barn sier det er kjempefint, men jeg trenger litt hjelp, for jeg tror pappa er litt sinna på meg. Dette er bare en sånn lite eksempel på hvordan man kan drive fagutvikling i barnehus, og vi har spilt inn det som en god modell til opptrappingsplanen og håper at vi blir hørt på det. Så jeg vil bare si noe om økonomien, for det tror jeg vi må si litt om. Ja, da, vi må nevne det. Jeg vet ikke hvor mange minutter vi har igjen nå. 3 minutter, ja, fint. Det som er, vi sa vel noe i sted om at vi er veldig fornøyde med å være i politiet, og vi tenker at barnehusene i Norge og den modellen vi har valgt i Norge er en god modell for å bedre barns deltagelse i rettsprosesser. Det tenker vi er kjempeviktig. Men når det er trange tider i økonomien, og det er det stort sett overalt, og i politiet er det veldig trangt, så er det slik at man selvfølgelig, og vi er satt inn i systemet sånn som vi er, så blir det trangt for oss alle. Det vi trenger i barnehusene, og det er veldig viktig, det er at vi trenger rett og slett en mulighet til å jobbe med fagutvikling innenfor for behandling og oppfølging, og bli sett for det tredelte mandatet vi har. Så selv om vi er organisert inn i politiet, så må vi sikres at vi har muligheten til fagutvikling. Det betyr også for eksempel at det kanskje i politiet noen ganger er litt merkelig å tenke på at man skal ansette psykologer. Psykologer tjener jo litt penger og tjener kanskje litt mer enn det man vanligvis ellers gjør i politiet, og da blir det litt av og til sånn at man tenker sånn, hva får vi for pengene? Og det kan vi forstå, men vi har et særlig oppdrag, og vi er nødt til, for å sikre kvaliteten på helsehjelpen og oppfølgingen, at vi har de riktige folka i barnehusene. Derfor så tenker jo vi for eksempel at det bør være en norm for hvem som skal være ansatt i barnehus, og hvor mange som må være ansatt i et barnehus for at vi skal kunne gi et likeverdig tilbud på tvers i Norge. Ja, det er veldig viktig.
Og det tenker jeg det handler om den strukturen som er med på å skape noen av de utfordringene som dere har påpekt i NOVA-rapporten. Mm. Ja, vi kan egentlig snakke på inn- og utpust, ja. men jeg tenker at nå kanskje de tre minuttene gått, og vi får kanskje litt anledning etterpå. Ja, ja. Du har kanskje noen spørsmål, Anne? Ja, jeg har spørsmål til alle, egentlig. Tusen takk, jeg synes vi skal få en applaus. Ja, ja, ja. Og det er faktisk at dere lurer kanskje på hvor mange barn som i barnehuset i Norge i løpet av året. Det er litt fint å vite. Det er sånn cirka litt i underkant av 5000 barn. Så det er mange barn. I Oslo har vi hatt siden vi åpnet opp nesten 12000 barn inn i vårt barnehus. Så vi snakker om et stor, stor gruppe barn. Ja, og i Moss fra 2017 og frem til i dag så har det vært 5000. Ja. Så det er ganske mange barn. Dette er berøring. Ja. Mm. Tusen takk. Dere kan egentlig bli sittende, dere to. Dere kan sette dere her. Vi har laget et lite panel. Ja. Mm. Ja, eller Astrid, og du kan også bli sittende. Ja, vi har, liksom, ja. Ja, jeg går ned, ja. Ja. Tale, Elisif og Lotte, jeg kaller dere opp. Den vet jeg ikke hva skjer. Geir forsvant, men vi huker han inn igjen senere, vi. Skal dere få litt mikrofoner? Skal vi se. Oh, ja. Her er det noen. Da skal jeg bare ikke forskuttere. Er dette riktig? Ja. Herlig. Ja, da blir jeg plutselig... Er denne her på? Man hører liksom ikke det selv. Jo, herlig. Da skal jeg få æren på en måte til å snakke, ha litt sånn samtale med dere her. Og det er kjempefint, for da får vi snakket litt... Det er sikkert litt sånn temaer som jeg tar opp igjen som dere har snakket litt om. Men jeg ser det som jeg nå... Skal jeg komme til dette bildet, så så jeg Astrid på dere, så stod det, men modellen er ikke ferdigutviklet. Ja, det er ja, og da tenkte jeg, kanskje jeg skal bare fortsette der. Og gi deg ordet på det. Hva er det du tenkte med? Og det? Vi prøver jo her veien videre. Vi prøver å peke litt videre her. I videreutvikling og veien videre. Kan du si kort hva du har tenkt å si der? Det jeg tenker er at vi er nødt til å videreutvikle samhandlingen med våre viktigste samarbeidspartnere. Og den viktigste samarbeidspartneren da er barnevernet. Og vi må lage modeller som gjør at barnehusene og samarbeidet rundt tilrettelagte avhør og det ivareta barn i en sånn situasjon oppleves som mer likeverdige. Og da var det jeg nevnte i stedet med familiemøter et veldig godt eksempel på det. Fordi at det man nesten kan kjenne litt på er jo at det er et paradigmeskifte på gang. Altså man er jo opptatt av om det kanskje er mer til skade for barn at man anmelder en sak enn det motsatte. Og da tenker jeg vi er litt på ville veier. Så det vi må er jo nettopp forhåpentligvis nå gjennom opptrappingsplanen at vi får tiltak som gjør at vi kan videreutvikle modellen ytterligere. For eksempel det med behandling og oppfølging, og at barnehusene har nok ressurser til å kunne gjøre det, og at det ikke blir avhørsfabrikker. Mm. Så det er veldig mye å gå på i forhold til å få dette å fungere bedre. Ja. Og så er det jo, vi har jo alle på en måte på vei og måte i dag vært innom dette her med straffesporet som en litt sånn at den noen steder i hvert fall får for mye å si for ja, i sakene og for barna da. Og så tenkte jeg, vi deler noen mikrofoner om det får dere til. Om vi kan, hva er det som skal til da for å få kort fortalt, liksom, hva skal vi gjøre for å få unna den skjevheten som vi ser? Dere var jo innom det fra forskerne, men kan dere si litt kort hvordan man kan gå løs på det. Nå skulle han vært der og hørt, men dette her sender jeg på stream til Justisdepartementet. Ja, vil du begynne, Elisir? Nei, altså jeg tenker at vi er veldig opptatt av struktur. Og fra toppen. Så jeg tenker i hvert fall at det vi ser er jo at den tverrgående styringsstrukturen ikke funker. Så derfor tenker jeg det er fryktelig viktig med det forslaget vi har i forhold til det med en tverrgående styringsgruppe på toppen på ikke bare liksom på direktoratsnivå som nå har vært, men at det må være på toppen sånn at man har en tverrgående styring
rett og slett fra toppen. Det tror jeg i hvert fall helt avgjørende viktig. Men så skriver dere også litt om penger og midler. Og dere tar på en måte ord i anbefalingene for en tydeligere, at det skal være tydeligere eierskap hos barnehusene når det gjelder penger. Ja, eller vi har foreslått det med å flytte opp i politiorganisasjonen. Og det er det sikkert ulike syn på, men noe av det som er liksom kjerneproblemet er jo det at man må få en tettere kobling mellom barnehusene og styringssystemene. Det er liksom målsettingen. Og selvfølgelig er økonomi veldig viktig. Og også at det må større bevilgninger til der det er mangler i dag. Det trengs penger for å få tilbudet til å fungere helhetlig. Mm. Takk skal du ha. Og når vi snakker om penger, fordi det er jo flere som drar opp av at har snakket, flere av dere har nevnt, men som også er sånn som når jeg snakker med folk om barnehus eller om feltet generelt, så er det sånn, her, men skal denne anmeldelsen være inngangsbilletten da? Til å kunne få lov til å få hjelp eller bli sett? Og vi, mange som er her i dag, og mange vet jo at det er veldig mange barn som opplever både vold og overgrep over lengre tid, som ikke får ikke bli sett, ikke får mulighet til å prate om det, og ikke får muligheten til å få den hjelpen man trenger i livet sitt, og som aldri kommer til å være en type straffesak. Så hva tenker du om at denne inngangsbilletten, så jeg skal bruke det ordet, for å komme til barnehuset, er nettopp den anmeldelsen av straffesaken? Kan vi ta en litt sånn runde på det? Ja. Altså det er sammensatt problematikk. Man sier det sånn at det har jo vært en voldsom satsning, det var det jo, i en lang periode på tiltak rundt vold i nære, egentlig. Og det var jo veldig stor oppmerksomhet i media også i mange år. Det snakket jo Knut Storberg om i sted. Så det har jo vært utviklet mange metoder og mange måter å jobbe på. Det er mange flere i dag ute i hjelpeapparatet som jobber inn mot denne gruppa. Barnevernet jobber jo mye med vold i nære relasjoner. Da må jeg nesten si at det er dessverre sånn at man kanskje i veldig stor grad jobber med mange saker som man aldri anmelder til politiet. Mm. Og det er jeg mer bekymret for, egentlig. Fordi jeg tenker at det som er spesielt med det å gjennomføre tilrettelagt avhør på barnehus, er at det er tilrettelagt og ivaretagende på den måten at jeg tenker at i liten grad gjør mer skade. Det barna har opplevd, det har de opplevd. Det kan vi ikke endre på, men vi kan gi bedre tilbud og sikre at de får en stemme og at de blir hørt. Mm. Og jeg tenker at vi ser saker som kommer igjen. Nå har vi eksistert i 14 år på Barnehuset i Oslo. Og vi ser jo saker som kommer igjen. Mm. Sånn at, og det kan være saker hvor de har vært på barnehuset og fortalt om vold og overgrep, og så gjør man noen tiltak et eller annet sted, og så kommer de tilbake, for det er noen andre barn i den samme familien som forteller om det samme. Da har vi en utfordring og et problem. Så jeg tror at vi må bare samhandle bedre rundt flere ting, og så tenker jeg at barnehuset som modell er god for de sakene som er anmeldt. Mm. Og er det flere som vil si noe på det? Fordi det er nok det, ikke sant? At barnehusene er en veldig god modell for de sakene som er anmeldt. Og så tenker man også at de fleste er nok enige om at det er innen justissektoren og politiet at barnehusene skal ligge nettopp av de grunnene Astrid løfter frem nå, at det er snakk om anmeldte saker hvor man skal ivareta rettssikkerheten og ivareta på flere områder, men særlig også for barna. Men så er det dette med å styrke det der helhetlige samarbeidet på tvers av fagene, som krever ressurser, ikke sant? Og det krever en styring. Og det er derfor disse gode anbefalingene fra evalueringen og erfaringene som skjer i dag også, at man er nødt til å styrke, men da gjelder det på en måte styring også fra det politiske på styringsstrukturene som må skjerpes da. Og så er det et økonomispørsmål. Hele tiden så må man, det er en diskusjon, skal ting øremerkes eller ikke? Kanskje er det behov for å gjøre et grep her nå for å liksom virkelig styrke og ansvar ansvarliggjøre både helsemyndighetene og barne- og familiedepartementet da, i denne saken, så kan det godt hende at inn i statsbudsjettstyringen nå, så er det viktig å bare si at barnehusene må
på en måte få en ekstra ressurser nå for å virkelig tydeliggjøre det helhetlige, tverrfaglige samarbeidet. Mm. Og så er det noe med å samarbeide, sånn som Astrid sier, bruke denne modellen, samarbeidsmodellen, ut i kommunene der hvor barn bor. Fordi der også må man, man er 100% avhengig av å jobbe tverrfaglig for å ivareta barna i disse sakene. Og så lurte jeg på, Elisabeth, dere har sittet på denne evalueringsrapporten og den forrige, og dere driver også med annen forskning knyttet til barnehus og feltet. Og tenker jeg, hvilken forskning er det på en måte vi mangler, hva er det vi må gjøre mer av type på forskningsfronten for å ha de rette løsningene? Hva er det dere, dette er jo deres element, hva er det du etterspør der? Med tånd opp. Jeg tenker at det trengs mye mer barnehusforskning. Det trengs mer kunnskap om de ulike erfaringene til de ulike brukergruppene ved barnehusene. Altså i forhold til hvordan virker det i forhold til barn med minoritetsbakgrunn eller andre minoriteter. Vi har også behov for å lære mer fra andre land. Vi trenger komparativ forskning. Barnehusmodellen ekspanderer ut i Europa og utenfor Europa. Masse spennende arbeid der som vi trenger å lære mer av. Og så trenger vi langsiktig forskning på den måten at at ikke det begrenses til et evalueringsmandat. Det er viktig å ha forskning som kan ta utgangspunkt i forskningsfronten i utforming av problemstillinger, og det å ha en nær dialog da med myndighetene i større forskningsprogrammer vil, som vi har et stort voldsforskningsprogram ved NOVA blant annet, og der barnehusforskningen har vært inne under paraplyen og nytt godt av det. Så det er et ønske. Jeg ser tiden selvfølgelig løper fra, som det gjør. Og da har jeg mange spørsmål jeg ikke får tid til, men dere var innom dette med mistenkte barn, så kjapt på det. Så nå er det en sånn, det har, om ikke alle som sitter i, det har vært litt sånn mixed message, som vi har skjønt, på barn som er mistenkte. Det har vært at barnehusene har fått, dere skal få kompetanse på fyll, det skal dere jobbe ekstra med, men barna skal ikke ha en rett til å komme. Og så har det vært litt mixed messages, og nå er det en type kan-løsning som man kanskje ser for seg. Ja, du var inne på den der nå. Dere har jo ganske tydelige anbefalinger når det gjelder barn som er mistenkt i de alvorlige sakene. Kan dere si litt om dere? Det var dere ikke innom, men om si noe kort om det? Lotta, har du lyst til å ta den? Ja, vi mener jo, eller argumenterer på prinsipielt grunnlag for at mistenkte barn bør inngå i modellen. Og jeg tenker da, altså, hvis man får sånne kan-retningslinjer, vi ser allerede, jeg har gjort et lite prosjekt ganske nylig om barnehusenes arbeid med unge med skadelig seksuell adferd. Og der ser jeg allerede store, altså nå ligger jo ikke det til mandatet, så det har jo selvfølgelig mye med det å gjøre også. Men det er store variasjoner mellom politidistriktene allerede i hvilke barn som får et tilbud, og hvilke barn som ikke gjør det. Noen tar inn de aller mest sårbare. Enkelte barnehus tar inn alle anmeldte. Så det er store variasjoner. Jeg tenker det vil jo da føre til et ujevnt tilbud. Ja. Og er det et ressursspørsmål? Hvorfor er det? Hvorfor er det? Kan jeg si en ting? For jeg tenker at vi er jo satt til å forvalte på en måte det som handler om gode rettspraksiser for barn. Og så blir det veldig merkelig på en måte at barn som er mistenkt, som så til de grader trenger på en måte ivaretagelse, både av deres rettssikkerhet, men også trenger hjelp. Og ofte er det som Katrine snakket om, barna kommer på begge sider, ikke sant? De er både mistenkte i saker, men de er også selv utsatt. At ikke de skal få et likeverdig og riktig tilbud som da barn som er utsatt, det virker veldig rart, altså. Jeg tenker at jeg kan forstå det ut fra et ressursspørsmål, og så tror jeg at det også kanskje er snakk om at man en slags forståelsesspørsmål. Mm. Og fordi man i utgangspunktet, da man etablerte barnehus, var veldig opptatt av de som var utsatte. Ja. Det het seg jo på den tiden også at en overgriper, eller en som utøver vold eller overgrep mot et barn, skal aldri inn på barnehus. Det har jo vi for eksempel endret i Oslo gjennom familiemøtemodellen. Mm. Fordi det er veldig merkelig å tenke sånn egentlig, ut fra hva vi vet i dag. Disse barna lever jo med de som utøver vold og overgrep mot dem hver dag. Mm.
Så hvorfor skal de bare akkurat den timen de er på barnehuset, eller den dagen de er på barnehuset? Altså, vi må på en måte forholde oss til det som er realitetene. Mm. Ja. Og så nå ser jeg at tiden løper fra meg her, men jeg tenker det som Knut Storberg var inne på litt innledningsvis, og flere har vært innom dette med å på en måte bare løfte felt og få det. Hva tenker dere, chat? Jeg skjønner ikke det ligger til alle deres hatter og nødvendigvis mener noe om å løfte et politisk felt, men dere jobber med tematikken, og dere jobber inn mot forebygging, dere ser jo feltet. Hva er det dere tenker fra deres ståsted, fra som forsker, Redd Barna og som på en måte sektoren selv, hva er det som skal til nå for å løfte det? Og også da tenker jeg særlig på forebygging, som jo er det veldig, veldig viktige her, og som ikke har vært snakket nok om, men vi snakker enda mer om. Er det noen som vil ta ordet på det, så ser jeg at Sara begynner å... Jeg tar veldig gjerne ordet på det, og Redd Barna har det som en topp prioritet å virkelig løfte rettighetene til barn som blir utsatt for vold og seksuelle overgrep, og særlig dette forebyggende arbeidet som du snakker om, Anne, er kjempeviktig. For vi vet at kunnskap, det forebygger at barn og unge blir utsatt for vold og overgrep. Barn må få kunnskap, og voksne må få kunnskap om hva som er rett og galt, hva som er grenser, hva som er overgrep og ikke overgrep. Man må få innført helhetlig seksualitetsundervisning i skolen, sånn at barn og voksne får denne kunnskapen. Og voksne må også vite hva de skal gjøre hvis de er bekymret for et barn, sånn at man kan hjelpe de barna som trenger det. Og så vil jeg bare helt avslutningsvis si det at dette her er selvfølgelig en sak Redd Barna vil jobbe masse med videre. Vi er vaktbikkja på dette fagfeltet. Vi utfordrer relevante beslutningstakere og politikere. Og når denne varslede opptrappingsplanen, da, som tydeligvis skal være svaret på alt som vi får beskjed om, den vil vi se på med liksom argusøyne og virkelig utfordre når den planen kommer. Og se om det er virkelig treffsikre tiltak som møter barna og ivaretar barns rettigheter. Og da krever det ressurser og økonomi og penger, ikke bare flotte tiltak på et papir. Og det skal vi passe på. Ja, siste ordet her nå da. Da skal dere få dere noen gaver. Ja. Astrid, veldig raskt. Det vi trenger er det som det åpnet med her. Vi trenger engasjerte politikere. Vi trenger engasjerte politikere. Og dere er med på laget. Det er vi veldig takknemlige for. Men vi trenger politikere som har eierskap til feltet. Mm. Og som tør å være like modig som man var for 16 år siden. Det er det vi trenger nå, og som er så interessert at man går inn i det og setter seg godt inn i og snakker med oss som sitter og jobber i det hver dag, og at man også sikrer at de som er aktører sammen med oss også får en opplevelse at de eier denne modellen sammen med oss. Det er viktig. Og at de snakker med barna selv også når de skal lage disse planene. Ikke minst. Ja, men tusen takk skal dere ha. Denne samtalen fortsetter. Den fortsetter mellom oss, den fortsetter i andre arrangementer, den fortsetter i statsbudsjettprosessen, den fortsetter i veldig mange viktige ting som skjer neste året. Så følg med på det, og vi Redd Barna kommer til å være på saken. Men tusen takk til alle dere som har stilt opp i dag, alle dere som kommer opp til Hasle, alle dere som følger med fra kontoret eller hjemme. Det er veldig, veldig bra, og vi gleder oss til å samarbeide oss med alle dere. Så takk skal dere ha. Dere skal få gaver. Hvertfall dere som har eksempel. Du får du også med. Det får ikke. Ja. Astrid får. Og ikke minst Katrine. Takk skal du ha. Da er det bare å sitte igjen, ta en halv kopp kaffe hvis dere har tid, og så logger vi oss av. Yes?